David Beckham er en av verdens største idrettsstjerner, og fotballspilleren ble hyllet på premieren av filmen The Class of 92 søndag kveld. Filmen handler om seks av Manchester Uniteds mest berømte profiler, som alle var til stede på premieren i London. Obviously it was such a special time for us and we're lucky that we can showcase it like this. We're so excited to actually be kind of telling everyone the story that everyone knows but more in more of a personal way. David hadde også med seg kona Victoria og sønnen Brooklyn, Cruz og Romeo. Nå ryktes det at David vil bli slått til ridder. Men selv tror han ikke helt på ryktene. I've not been listening to him, to be honest. I heard one rumor the other day, but I've been too busy with my kids and too busy traveling to but it's always nice to be spoken of like that. Kjendiskokken Gordon Ramsay og One Direction-stjernen Harry Styles var også til stede på premieren.